Og litt utur med forholdene der. Da skal vi ha Jan Hørlær som ligger på en del femteplass med Granerud. 10,5 poeng bak Kobayashi som leder. Her også kan vi få et godt hopp. Også Jan Hørlær kjenner Lillehammer godt. Ikke ofte på Lillehammer å ha treningssamlinger. Ja, kjempehøy der. Og dette blir langt! Dette langt, og der han dyp når han kommer fra den høyden. Dette må da være dagens lengste. Vi hadde 140 meter på Eisenbichler. Vi nærmer oss bakkerekorden nå. Den på 146, 142,5. Men skal ikke få mer enn 16 og 16,5 for dette da. Nei, det et ordentlig freskt topp fra Jan Høll. Altså, det veldig, veldig fint. Sitter så godt på overbeina sine. Dytter seg rent og fint over siden. Ingen fartstap. Får jo høyden så vanvittig langt ut i bakken. Tøft å sette nedslag der nede og vil bli straffet for det. Ja. Han går inn i tett her, får 16 og 2 ganger 16 og en halv Jan Hørl. Han tidele foran Eisenbichler. Ja, hva gjør juryen nå da? Skal vi ned på farten, eller får Granerud også lov til å hoppe fra avsats nummer 8? Nei, vi skal ned. Ned en avsats.